Henrik spiller Portal. Ja, yeah. Han er så synger i introen, men han er forferdelig til å synge. Jeg vet ikke om dere mener det, men jeg mener det. Men i hvert fall, velkommen til episode 5 av Henrik spiller Portal. Vi skal nå spille 19. og siste testrom av dette spillet. Så vi kjører på, vi kjører på. Welcome to the final test. When you are done, you will drop the device in the equipment recovery annex. Enrichment center regulations require both hands to be empty before any cake. Yeah. Som alltid så jeg gleder oss litt rar i stemmen. Og ja, forresten, jeg tror faktisk jeg ikke har nevnt dette i det hele tatt i serien, men jeg burde egentlig ha nevnt det ganske tidlig. Og det er nemlig at disse mørke panelene her, de går ikke an å sette portaler på, som dere ser. Det går an å sette på de lyse, som alltid. Det er godt mulig at dere forstod det av dere selv over tid, men jeg tror i hvert fall ikke jeg har sagt det. Men det sier jeg nå, som bare for sikkerhet til. I hvert fall. Så, jeg setter en portal her, og en portal der. Woho! Vent, vent, jeg må komme inn på den. Oh. Hva er den lille lyden? Som er når jeg er på denne. En sånn merkelig bakgrunnslyd. Men at jeg kommenterte det i episode 2 eller noe. Eller testrom 7. Første med sånn plattform. I hvert fall, vi fortsetter. Ok. Oh, den må vi få vekk. To ensure the safe performance of all authorized activities, do not destroy vital testing apparatus. Men vi gjorde det likevel, så py det gledes. Py det. Ok. Hva er rundt hjørnet her? Oh! Ok. Oh! Der er utgangen! Dere ser utgangsskiltet, sant? Sånn! Ok. Let's see. Kake! Ok, utgang! Congratulations. The test is now over. All aperture technologies remain safely operational up to 4000 degrees Kelvin. Best assured that there is absolutely no chance of a dangerous equipment malfunction prior to your victory incandescence. Thank you for participating in this Aperture Science computer-aided enrichment activity. Goodbye. Farvel. Ah! Dere nå! Vent. Sånn. Vi skal ikke døde. Vi skal se. Sånn. What are you doing? Stop it. Hi. We are pleased that you made it through the final challenge where we pretended we were going to murder you. We are very, very happy for your success. We are throwing a party in honor of your tremendous success. Place the device on the ground, then lie on your stomach with your arms at your sides. A party associate will arrive shortly to collect you for your party. Make no further attempt to leave the testing area. Assume the party escort submission position or you will miss the party. Yeah. Så, litt usikker på hva som skjer nå. Hun prøvde tydeligvis å drepe oss. Så altså, hun prøver å drepe oss. Hvorfor, vet jeg ikke. Men i hvert fall, la oss bare unngå å bli drept. Se, sånn. Woho! Ok, hvilken vei skal vi gå? Den veien, eller den veien? Det ser koseligere ut inne her. Oh. Se, a case study. Genetic Lifeform and Disk Operating System. Det er forresten forkortelsen GLaDOS. Genetic Lifeform and Disk Operating System. Ja, der står Competing with Black Mesa. Dette er jo Aperture Science, og de er competing
med Black Mesa fra Half-Life-serien. Men hva skjer her? Så Portal og Half-Life er i samme univers. Se, hva er det her? Oh, her har vi vært tidligere. Dette er et sted i testrom 14. Ja, det er det. Skal vi se hva her inne? Flytt den stolen. Sånn, ok. Oh, dette her kjenner vi også. Dette her er testrom 9. Så det er kult. At vi får sjansen til å gå rundt sånn som dette. Wow. Nei, da er vi bare her igjen. Flott det er. Ok, men da har vi undersøkt det så der. La oss gå denne veien. Skal vi se. Sikkert masse interessant her. Sikkert masse interessant. Noen har tegnet et eget nødutgangsskilt. Så vi må opp. Flott, nå datte jo ned. Ok, vi prøver igjen. Nå snakker vi. Ok, der var vi oppe. Og nå da. Hvis vi prøver å komme oss over der. Skal vi se. Sånn. Og så. Wow. Hei. The cake is a lie. Her har vi det igjen. Ja, jeg ble advart. Kaken var en løgn. Åh, der var vi sted. Nei, ja, jeg ville den veien. Wow. Såpass. Vent. Kjenner jeg igjen dette? Dette er en sånn kubedispenser. Woohoo! Ok, the test is over now. You win. Go back to the recovery annex for your cake. It was a fun test, and we're all impressed at how much you won. The test is over. Come back. Yeah. Så dere kjenner sikkert igjen at dette er altså da testrom 9. Forrige gang vi var, så var det en oransje portal der. Og vi hadde bare den blå som vi kunne styre rundt omkring. Men nå har vi jo to portaler når vi er, så nå kan vi bare sette den der og den der og gå rett gjennom. Perfekt. Og heisen er ikke her, sånn som jeg var forrige gang vi var. Så la oss bare hoppe ned heisøkten. Woohoo! Ok. Ah. Ok. Så hvis vi går tilbake, så skal vi få kakesyren. Vet ikke helt om jeg stoler på det. Sent. Ah. Ok. Hvor er vi nå? Der skal vi lett, mann. Der er det vi skal. Ok. Nei, alle kommer vi der til. Let's se. Er dette en jumping puzzle? Let's se. Vent, hvis vi går oppe her. Hva ser det som går høyest av disse to? Ja, ok, denne. Sånn. Og så går vi opp sånn. Hæ? Er det flott? Wow. Hva, det var ikke gøy. Sånn. Nå snakker vi. Ja, vent, her kommer vi ikke videre. Vent, vi kan sette en portal der. Det er bra. La oss sette en portal. Ok. Sånn, wow, shit. Ok, her skal vi. Sette en portal der. Og sette en portal der. Så kan vi... Ja. Ah, yeah. Ok. Ah, ja. Loading. Ok. Men da fortsetter vi. Nei, jeg hørte det. Ok. Hallo. Ok. Denne døren har kodelås. Vi kan ikke koden. Se. La oss gå ned her i stedet for. Woohoo! Ok. Let's se. Ja, den stigen er jo litt ødelagt. Kan vi komme opp der? Eller inn der, dette har sagt. Aie! Mad skills. Oh,
Help, the cake is a lie. Er noen som har bodd for en liten stund i hvert fall. Ja. Sjekk det, ja. Ja. Snarvei. Sånn, slapper jeg å gå hele veien ut igjen. Ok, ja, hvor går vi da? Se. Der skal vi. Det er der vi skal. Sånn, ja. Ned her. Ok. Ah, come on. Son. Is anyone there? Jeg er rei. Men jeg har ikke tenkt å svare deg. Ok. Sånn. Wow. Der ja, nå snakker vi. Forward momentum. Du har lært oss opp godt, Gladys. Du har lært oss opp godt. Sikker på det. Jeg tror du er litt sur. Jeg velger å tro det. At du er det. Nå snakker vi. Ah! Ah! Ok. Nå snakker vi... kos. Kanskje. Ok. Sånn. La oss gå. Se. Ned. Her. Så hvis jeg går litt fort. Åh, åh! Wow! La vi se. Hodelås. Så det går jo ikke. Ok, vi hopper ned. Sånn. Men ja, det var vel alt vi fikk tid til, så vi får fortsette neste gang. Men stay tuned og alt det der. Vi kan jo avslutte her inne. Så stay tuned, så snakkes vi. Ha en fin dag. Det kommer flere videoer. Like, comment, subscribe. Funky face. Stay tuned.